tilbake på noe flere har sagt. Sveinung sa det helt spesielt at det at denne kriminaliseringen av narkotika står i veien for å ta vare på narkomane og ta vare på de som driver med rus. Og da har jeg lyst til å spørre Thomas om du er av den oppfatningen at er det slik at man heller straffer enn hjelper med dagens politikk? Jeg mener den har to sider med seg, den debatten. Og da, unnskyld, men innlegg tar vi rundt 1,5 minutt, og ja. Da bankes det etter, når det 30 sekunder igjen, fra din ene på det. Ja, så da er det å starte. Jeg mener den har to sider med seg. For det første så mener jeg at i all overskuelig fremtid skal være straffbart å berike seg, altså det å selge, importere, smugle for å berike seg på andre. Altså det å på en måte være en proff langer, det mener jeg skal være straffbart i overskuelig fremtid. Og så mener jeg vi må tørre å ta en debatt i forhold til de som har en brukerdose på lomma, om den fortjener straff eller sågar fortjener å bli sett av politiet ute i hverdagen. Og der mener jeg, det som kjenner Arne til mye bedre enn meg, som leder i Politiforbundet, i tillegg til at man faktisk, men jeg mener at det er dessverre for stor forskjell hvordan man praktiserer dette rundt fra by til by, og noe av det er lokalpolitisk initiert. Altså det jeg ser i Oslo liker jeg så utrolig dårlig, hvor bystyret i Oslo maser på at miljøer skal flyttes rundt, stresser opp syke mennesker, jager dem til og med sykepleiere som blir stoppet. Når de går rundt i miljøet, det synes jeg helt totalt uakseptabelt. Og liker heller da, for å nevne en ny borgerlig by da, det Bergen nå er i hvert feil med å sette i verk, hvor man bruker de sosialpolitiske tiltakene like mye som politifaglige i forhold til Sofienbergparken. Så på brukernivå så mener jeg at vi definitivt skal bruke klokskap i forhold til kriminalitet. Tar vi... Jeg kommer til å være kopp. Banket du da? Ja, jeg banket. Du må banke høyere. Du må banke mye høyere. Ja, ord til Sveinung. Det synes jeg er veldig lovende takte å prøve det. For arbeidet til selvspolitisk talsamtale. Det sier jeg også i tråd, men det er stolt noe for legen til antyder. At den bør gå inn på avkriminaliseringslinjen. Det er også det, i hvert fall tidligere justisminister Storberget har sagt nesten eksplisitt. Problemet er at den gjør det ikke. Og så snakker de om at nei, vi skal være litt forsiktige med deg som bruker doser og så videre og så videre. Så tør han ikke bruke ord avkriminalisering, for det er litt sånn belastende å bruke det ordet. Men det er jo det det egentlig er. Det tror jeg er en fornuftig vei å gå, prinsipielt, fordi jeg ikke kan fatte hvorfor jeg skal straffe folk når de bare skader seg selv. Da mener jeg at du har ikke noen gyldig grunn til å straffe folk. Men også, grunnen til det argumentet du bruker, det at det er kriminellt å bruke narkotika, betyr ikke at alle som har brukt noe sikkert i fengsel, det blir det ikke. Men en del gjør det. Og det gir også politiet en del hjemler og virkemidler som jeg mener det ikke bør ha, som er grunnen til at mange blir jaget rundt fra plass til plass. Så det er grunnen til at den har mye ransakelse. Det er jo veldig trakasserende oppførsel mot folk som har det ganske vondt og vanskelig. Og så burde det helst hjelp i stedet for. Så jeg er veldig enig med deg i retningen på å gå, det er veldig bra. Problemet er at det går så ulydelig sakte. Men som jeg nevnte, det er 10 år siden offentlig kommisjon anbefalt litt av noe å gjøre. Og politikerne bare sa nei. Og det skjer ikke noe heller. Men det har gått i riktig retning. Det er mer bruk av narkotikaprogrammet med domstolskontroll, for eksempel, som i praksis er i retning av kriminalisering. Men før vi måtte forrere og plassere helt, og bare sagt det som det er, og sa at nå er det helt selv, og ikke forfølging, så er jeg greit for at jeg ikke får den satsingen på helt selv som vi ikke har fått. Fordi det er ikke sammen. Det er to spørsmål som henger løslig sammen, og nå må jeg diskutere begge dem. Så da er det to sinte bank, der det står. Arne? Ja, først må jeg oppklare en misforståelse for når det blir sagt at det er vanlig å fengsle narkomane, for det er veldig feil. Rotevatn sa vel sågar at 30% av de som satt i fengsel var på grunn av narkotika. Det er veldig sjeldent i Norge at noen blir fengslet på grunn av narkotikabruk. Men det er mange som sitter i norske fengsel, alt for mange, som har narkotikaproblem, men det er noe helt annet. De fleste som sitter i fengsel, de sitter der på grunn av annen kriminalitet, men de har i tillegg narkotikaproblem. Men det må vi skille i denne debatten. De aller fleste i Norge, de får et forelegg, en bot for narkotika, ikke fengselsstraff. Det vi ønsker faktisk i siden, det er at det skal være kriminalisert,
Men vi skal ha alternative straffemetoder. Jeg har ingen tro på å bruke fengsel for narkomane, for narkotikamisbruk, men alternative straffemetoder. Og som jeg sa i innledningen min, det som er norske folks ønske i dag, det er at det skal være forbudt. Den politikken står veldig sterkt. 88%. Og jeg opplever at det er veldig mange unge. Jeg er faktisk glad for at det er kriminelt å bruke narkotika. I et forebyggende perspektiv, så er det faktisk sånn at mange opplever at det tar bort litt av presset i forhold til narkotika. Vi vet at mange foreldre er veldig glad for det, for at de på den måten kan ha et system der de er under kontroll for å få ned misbruket for de som er begynt å bruke det. Så vi må ikke glemme verdien av det. Takk. Ja, kan ta et motsvar fra Seine. Ja. For det første så er det at Rengård skal legge rett på rådende folkemeninger i det man er prinsipielle spørsmål, så er det likevel et manian cirkel som vil si. For eksempel så er det for eksempel for å legalisere cannabis, ikke noe avkommende. Kommentaren fra lederen Norsk Narkotikapolitiforening, når det ble presentert for den statistikken, var at de 20% må, sitat, enten ha misforstått eller være brukere selv. Det synes jeg var ganske spesielt å lese om. Så er det slik at jeg sa ikke at 30% av de som sitter i norske fengsel sitter der på grunn av brukerdoser, fordi det er narkomane. 30% sitter der på grunn av dommer, der narkotika er en del av dommer. Ja, en del av det er også brukt, for eksempel. Men veldig mange brukere selger også for å finansiere sitt eget forbruk, for eksempel. Bare gir dere et par kort og tar litt ut i replikken. Så kan jeg dømme selv hvor suksessrik kriminaliseringen har vært. I 1980 så var det 2000 narkotikalovbrudd som var anmeldt. I 2008 var det 40.000 narkotikalovbrudd. I 1991 så var andelen straffesaker med narkotika som hovedlovbrudd 21%. I 2008 var det 42%. Så det er ikke slik at narkotika ikke spiller en rolle hverken i domstolsrettet og at det er i fengselen. Tvert imot, det står ganske sentralt. Mange av sakene handler om mye, vinningskriminalitet i kombinasjon med bruk, og så videre og så videre. Men det som er sentralt for alle 30% av sakene er at forutrydde kriminaliseringer er bakgrunnen for at det er sånn, og det er ikke bare. Det må vi tenke ut. Vi tar Ole først da. Kan du få lov å utfordre deg over til at på et konkret spørsmål? Ja, for meg selv. Har du tro på at når kun 5% norske ungdommer på 15 år har brukt narkotika, kan det ha en sammenheng med at det er kriminellt i Norge, hvis du ser på tallene av resten av Europa? Ja, sånn det. Det er klart, altså, du kan ikke gjøre det. Det er jo slik at hvis du ser på sammenhengen mellom straffenivå, hvor strenge de er, og så videre, og bruk av narkotika fra land til land i Europa, så er det, så langt jeg har sett, ingen forskjellig. Så er det å finne en klar sammenheng mellom de to. Narkotika er komplisert. Det handler ikke bare om straffene. Det handler om kultur, det handler om kriminalitet generelt, og så videre og så videre. Men det relevante spørsmålet er jo, er det en sammenheng mellom dette? Og når det er fra forskerhold, så vidt jeg har sett, ikke har blitt påvist at det er noen systematisk sammenheng, så synes jeg at det blir vanskelig. Og det er slik at 50% av unge voksne i Oslo har prøvd cannabis, 50%. Så er spørsmålet hvor veldig er det for det egentlig? Da tar vi og slipper inn Ole Røgeberg. Ja, takk. Ja, det er bare jeg har lyst til å kommentere dette spørsmålet om straffenivået virker og avkriminalisering, fordi at du kan jo ikke, altså hvis du ser på Norge, så har vi har et forbud mot narkotikabruk for alle, men det har jo de aller fleste, alle land har det! Så det at vi har lav bruk i Norge, behøver ikke nødvendigvis å ha noe med det å gjøre, for dette her er en faktor som er ganske felles. Og du kan ikke se på ett land og si noen ting virker eller ikke, du må se på ulike land, og så må du særlig se på land som endrer politikken og se om det fører til at det skjer noe annerledes i etterkant, som ikke skjer i de landene som ligger i nærheten eller rundt, og som ikke endrer politikken sin. Det er en måte man prøver å finne ut av. Og jeg har ikke tenkt, dere bør ikke stole på meg her, for Statens institutt for rusmiddelforskning, de hadde en forsker som var med på en internasjonal bok som skulle oppsummere hva man visste. Jeg har lyst til å lese et lite utdrag fra konklusjonen som kom der. Der ble det sagt at vi ser at vår verste frykt for effekten av dekriminalisering og besittelse ikke ser ut til å ha slått til. Bruken blant yngre mennesker har ikke økt som en følge av dekriminalisering. Narkotikabruken gikk ikke ned generelt i Tsjekkia etter at besittelse ble rekriminalisert, og da man dekriminaliserte besittelse i Portugal gikk narkotikabruk og problemer snarere ned enn opp, går det frem av rapporten. Nederlandsk coffeeshop-system ser heller ikke ut til å påvirke brukerfrekvensen i betydelig grad, går det frem av rapporten. Jeg synes særlig Nederland er litt viktig å huske på. Der kan hvem som helst som er voksen borger gå inn i en coffeeshop og kjøpe cannabis uten at politiet gjør noe, uten at det skjer noe. De har omtrent samme brukernivå som det du har i Tyskland som ligger i nærheten.
og som er kriminalisert, og det er omtrent halvparten av det de har i Sør-Europa, hvor det er helt forbudt. Arne Johansen sa at Tjekkia var øverst i Europa blant ungdom som har prøvd narkotika. Er det kanskje slik at en avkriminalisering av narkotika fører til en holdningsendring i samfunnet som fører til at flere bruker narkotika? Tror du det, Sami? Jeg tror det. Jeg skal ikke tro om det, men det er viktig å si å vite det, ikke sant? Det kan en jo. Det er litt skadeholdet. Et annet eksempel som ble nevnt, som jeg synes er interessant, er jo Portugal, som er, så vidt meg bekjent, det eneste landet i Europa i alle fall, som har avkriminalisert fullstendig bruk. Det gjorde det i 2001, en stemme i parlament. Og det har vært i ganske mange ganger, så det er mulig å se effekter. Det er klart, dette er et komplisert bilde. Noen kategorier går opp, noen kategorier går ned, etc. Det som er interessant, det er at brukerne har gått ned blant unge. Det er 15 år igjen, så Arne Johansen snakker om. Og det synes jeg er spennende. Jeg kan ikke forklare hvorfor det er sånn. Men det er slik, mener jeg, at som jeg sa i ledningen, det er ikke bare den nøyaktige bruken som er det eneste spørsmålet her, ikke sant? For det Portugal har gjort i tillegg, er jo at mange av de ressursene er førbrukte på å håndheve forbudet mot brukere. Bruker jeg nå på helse i stedet for, ikke sant? Det jeg gjorde der, som jeg ønsker å gjøre i Norge, er at Stortinget, parlamentet, forplikter seg til, ok, vi skal slutte å straffe brukere, vi skal avkriminalisere, men så forplikter vi oss samtidig til å styrke rusomsorgen betydelig. Det var det jeg gjorde i Portugal. Så vel se da, 10 år etterpå. Kanskje har bruken gått bitte litt opp, men hvis en samtidig ser det som man har sett i Portugal, at at overdoser går ned, at det er mindre HIV-AIDS-smitte, at det er færre veldig unge som begynner å bruke det, så er det kanskje totalt sett verdt å gjøre det likevel. Så må vi få med de andre i debatten her. Arild Knudsen, står hvordan vil du beskrive situasjonen i Norge i dag? Er det for mye straff og for lite behandling? Ja, i høyeste grad. Det står 2700 i kø til et sprengt behandlingsapparat. Vi har et sprøyterom, det er åpent i 6 timer, 10 timer, vilkårlig, og har 6 avlukker. Vi deler ut sprøyter, men venter til 4:30, og ikke i alle kommuner. Grunnen til det, det er at å hjelpe rusavhengige, bortsett fra låsen til institusjon, er ansett som kontroversielt, fordi det er en måte å tilnærme seg rusavhengige som bruker annet enn alkohol, uten straff. Så alle typer hjelpetiltak anses først som kriminelle, og det er derfor behandlingsinstitusjoner kom først, fordi den ligner til forveksling på fengsel. Det er ut, bort med vekk i samfunnet, og så skal du være der innenfor 4 vekker, og så skal alle de andre lære deg å bli sånn som de er, og bryte deg ned og bygge deg opp igjen. Så har vi lært at det er andre ting som hjelper. Det hjelper med å drive skadereduksjon og livredning, og skape verdighet i livene til de som er rammet, men vi kan ikke sitte her og snakke om de som er rammet, om de som skader seg selv, om narkotikaprogrammet domstolskontroll for behandling fremfor for straff. Det tror jeg kanskje de på andre siden av bordet liker godt. Da tror man at bruk av narkotika er per definisjon så fryktelig skadelig. Men det er slik at de aller fleste som bruker rusmidler, det går det helt greit med. Det er rundt 10% av de som bruker forskjellige rusmidler som får problemer. Og når det går ned med alkoholen, og der det går opp med hasj, jeg vil ikke anbefale noen å bruke det, men det skal vi virkelig glede oss over. For det er ikke, som Arne Johannesen sier når folk ruser seg, at vi får 80% av alle ulykker, vold og kraft og sånn. Det er ikke rusing generelt, det er alkoholpåvirkning spesielt. Og det er Thomas Breen. Ja. Fra børsen så var det ikke det jeg hørte Arne sa. Han sa tvert imot at alkohol var den store samfunnskostnadsrisiko. Jeg har lært. Men jeg mener at det er farlig spor hvis man nå skal devaluere hjelpeapparatet til de som faktisk ønsker det, som opplever bare krypsen min. Jeg har møtt mange i Arim som faktisk spør om hjelp å komme seg ut av et avhengighetsforhold. Og jeg har mange kompiser som har lykkes med det. Og det å da devaluere det som skjer på institusjonen på den måten vi nå gjorde nå, det er jeg veldig uenig i. Jeg mener det gjøres utrolig mye bra arbeid ute på institusjoner. Problemet har vært at det ikke hugget sammen i en kjede, hvor storsamfunnet har klart å stille alle ressursene til rådighet, slik at du får glipsoder, som du kan kalle det, mellom de forskjellige løpene i et sånt rehabiliteringsløp. Og jeg vil heller satse mer på å bygge opp gode rusinstitusjoner,
gode lokale tiltak, mer dagbehandlingstilbud, hvor man kan få god hjelp hvis man vil det, enn å kjøre mer på straffesporet, så det er tydelig. Men jeg mener det er en tosidig problematikk med straff og ikke straff. Jeg mener at det å stresse syke folk for å på en måte ta en bryggerose, det er helt bortkastet tid, og det er uverdig. Men det å ha et straffenivå i forhold til de som beriker seg på andres ulykke med smugling, med salg, det vil jeg fortsatt, så lenge jeg har livet, mener er riktig. Så det er en for enkel debatt, og det, jeg mener i motsatt i Europa at den debatten kan ikke tas helt prinsipielt, fordi den har ikke praktiske konsekvenser. Arne Johansen hadde noen innledninger til Arif. Ja, for først så tolka meg feil da jeg sa at 80% av all voldskriminalitet i Norge, det har sammenheng med rus og nesten alltid alkohol. Nesten alltid alkohol, det sa jeg. Og så har jeg lyst til å si at når jeg snakker med brukerorganisasjoner i Aktis, og jeg snakker med foreldre eller barn av rusmisbrukere, så har de en ting til felles. Det er at det svært mange snakker om hvordan skal jeg komme ut av rusproblemet. Hvordan skal samfunnet hjelpe at en kommer ut av rusproblemet? Jeg tror fortsatt at det er veldig få som har lyst til å ha et liv som er helt fullstendig kontrollert og preget av rus. Og da mener jeg at denne debatten skal ha to perspektiv. Det ene er det forebyggende. Hvordan er samfunnet totalt sett best på å forebygge at vi får flere som får rusproblem? For da snakker jeg avhengighetsforhold. Det er punkt 1. Punkt 2. Hvordan kan vi hjelpe folk med alkohol eller narkotika ut av de rusproblemene? Og da må vi også tørre å diskutere noe som ingen har nevnt enda, men som Aktis har reist en debatt om. Det er sammenhengen mellom tvang og behandling. Vi har et stort problem, så jeg er helt enig med Arild Knudsen. Vi har alt for mange som står i kø i dag. Det er faktisk 3000 i siste tallet som står i kø i forhold til forbruksbehandling. Mange unge. Mange er fortvilet over at ikke de kommer inn i behandling. Mange er fortvilet over at ikke det er mulig å bruke tvang i en kort periode. Tvang kombinert med behandling bør overvære i denne politikken. Ja, Sarek. Jeg tror egentlig ikke at den bruker for lite tvang i Norge, hverken i rusomsorgen eller i psykiatrien særlig. Jeg tror at det blir ganske mye kritisert for å bruke mye tvang. Ikke i rusomsorgen? Jeg vet ikke utelukket at den kan gjøre det, men jeg synes jeg skal være veldig forsiktig med å tilnåte tvang. Men det jeg tok replikk for å si var egentlig for å stille Brede et direkte spørsmål. Fordi at jeg opplever at du er for optimalisering. Det er det du sier, at den ikke skal straffe folk for grunn av doser. Men at den skaken straffer deg som selv er smugler. Men du lurer på, hvorfor kan du ikke da foreslå det? Å ta ut av straffeloven, det at det er straffbart å skade seg selv, og ha en brukerdose med heroin på seg, for eksempel. Hvorfor skal det være straffbart når du opplever jeg? Jeg er ikke mange at det bør være det. Thomas Brenn, er du for kriminalisering? Nei, det er derfor jeg blir litt ulten på det feltet her, og jeg kan forklare med ett eksempel, for eksempel hvorfor dette er litt mer pragmatisk spørsmål, eller et rent prinsipielt spørsmål. Vi har noen kommuner som jeg kjenner godt, som har dratt i gang gode ungdomstiltak, hvor man jobber tverrfaglig på tvers av spesialitetene i kommunen. Når for eksempel foreldre da sier fra at du, jeg har en sønn som jeg frykter ruser seg litt for mye, og hva kan vi gjøre med det? Og da snakker vi 16-17-åringer, så får man i gang tiltaksapparatet rundt, med alt fra barnevern til politi til skole, hvor man for eksempel da pålegger tisseprøver. Så kan man si at det er drastisk tiltak for den 17-åringen. Men det er klart, jeg har møtt noen av de 17-åringene som sier når de er 20 at jeg er jævlig glad det skjedde, for jeg var full fart inn i et miljø jeg ikke håndterte selv. Og jeg ble bare dratt inn i det. Det er den ene siden av avkriminalisering. Hvis man da fullstendig avkriminaliserer, så har man ikke det tvangsmiddelet. Og jeg er skeptisk om det er verdt det i en praktisk hverdag. Så derfor så er jeg ikke helt prinsipiell på det, men jeg er pragmatisk i forhold til tilnærmingen på det. Men for de som er tunge misbrukere, så mener jeg det er en meningsløs mulighet for politiet å sanksjonere mot de som da er helt utslitt og sitter rett og slett og prøver å hente seg inn til å klare neste oppgave. Vil politiet miste alle virkemidler, sa du? Det trenger jeg ikke gjøre, for det er slik at det går an å ha god behandlingstilbud. Ja, så går tvang i behandlingstilbud uten at det som feiler deg er kriminellt.
Ja, vi har tvangsbehandling i psykiatrien, uten at det er kriminellt å ha en psykisk sykdom. Men hva er det prinsipielle forskjell på avkriminalisering og tvangsbruk av den 17-åringen nå? Jeg mener det er en prinsipiell forskjell på det å si at det er forbudt, kriminellt, straffverdig, å gjøre noe som bare skader deg selv. Det er ganske viktig. Og det er også det straffelovskommisjonen sa, som jeg mener at Stortinget bør si. Men det du tar opp som er veldig interessant, er jo nettopp den unge 15-åringen eller 16-åringen som kanskje er på vei inn på et litt farlig spor. Det henger mye sammen med kriminaliseringsspørsmålet. For det verste er det slik at det at det er forbudt gjør det lettere eller vanskeligere å si fra om at det kanskje er et problem. Er det lettere eller vanskeligere å oppdage noe og kanskje oppsøke hjelp hvis det gjør kriminellt? Jeg tror at det er mye vanskeligere å oppdage og oppsøke hjelp dersom det gjør det kriminellt. Ole Vedvei, pardon. Jeg har to ting som jeg synes er litt sånn greit å nevne, fordi at det er noe som ofte synes går inn og skjeit i sånne debatter. Det ene er at rusmiddelbrukere er ikke alle avhengige og narkomane, akkurat som alle de som drikker alkohol er ikke alle alkoholikere. Og det er riktig at man må tenke på alkoholikerne når man utformer og tenker på alkoholpolitikk, og man må tenke på de narkomane når man snakker om narkotikapolitikk, men man må også tenke på de andre. Og da har jeg bare lyst til å nevne, sånn, det er noen som har gjort en undersøkelse i USA, hvor de ikke får sjekket alle de som har prøvd ulike rusmidler. Hvor mange er det som fikk et avhengighetsproblem? Og tallene er slik at det er rundt 15% av de som bruker alkohol noen gang, utvikler et avhengighetsproblem. Det er en tredjedel av de som røyker, og det er en fjerdedel, femtedel av de som bruker kokain og heroin. Mens cannabis kommer på rundt 11, nei 8, unnskyld, og LSD på rundt 5. Så det er noe med at vi snakker om dette her som om alle brukerne er narkomane, og det er ikke tilfellet, det er det ene. Og det andre jeg ønsker å peke på er at det er veldig lett å si at vi skal ikke straffe brukerne, vi skal straffe de som kjenner penger på det. Men det er jo sånn at veldig ofte så er det de samme personene. Og det er jo fordi det er forbudt, altså de som begynner å bruke, de oppdager etter hvert at hvis jeg kjøper inn litt ekstra, så kan jeg selge det til vennene mine. Og så blir de dratt inn etter det her, og det er de vellykkede brukerne. Det er ikke noen som Jens Stoltenberg som har prøvd cannabis. Han er ikke opp som langer. Han har god utdanning, han går videre, men det er de som er mislykket, de som ikke får til ting på skolen. De oppdager at her kan jeg få litt status blant vennegjengen, her kan jeg tjene penger. Og så plutselig finner de at hvis jeg tar en tur til Kjøben og kjøper så mye, så kan jeg faen meg håpe inn 20 000 spenn eller noe sånt. Og dette her har Sveinung Sandberg, tror han heter, og Willy Pedersen skrev en bok som heter Cannabiskultur. De har snakket med folk som har sittet innenfor dette her, og det er stort sett vanlige brukere, som fordi det er kriminelt, blir lokket inn i å drive med distribusjon og salg. Thomas Fren, er det lite nyansert debatt? Og, ja. Nei, jeg synes debatten her er ganske nyansert på mange vis. Generelt så ender vi fort opp i de konflikttemaene vi her diskuterer da. Men det er klart, hvis alle da hadde brukt litt mer energi på de andre tingene hvor alle er enige, så kunne vi jo faktisk gjort det for de som flytter mest. Vi kan slippe til Arlie Knudsen, hva er det du må si, Arlie? Takk for det. Jeg synes det er en fin diskusjon, bortsett fra at hun som sitter og banker snart kan komme oss og sette seg ned blant oss. Og så tenker jeg at det er lurt å slippe til litt, for vi kan snakke om mye som kan oppfattes mye relevant for dere, og kanskje bruke de rare ord og forkortelser, og det er veldig fint å stå med dere. Men jeg vil avvare mot det vi hører om at disse spissformulerte, vanskelige temaene man alltid skal gå i skyttegraven om. Når Bjarne Håkon Hansen var helseminister og åpnet han for å diskutere utdelingen av heroin. Skjønner du forskjellen? Han sa ikke vi burde begynne å dele ut heroin. Han åpnet for å diskutere det, og det var nettopp på grunn av de holdningene som Breve og Johannesen kom med når de liksom advarer mot diskusjonen om noen spesielle temaer. Fordi uenighet er det som er bra. Vi er enige om mye. Vi samarbeider med de som er uenige om mye. Men vi må tolerere at folk har andre meninger enn dere, og kjempe for de. Og uenighet er det som skaper utvikling. Så å drive advare mot uenighet, det synes jeg er veldig farlig. Og så, jeg har ikke devaluert institusjonsapparatet. Jeg sa hvorfor det kom på noe sprenn. Institusjonsapparatet kjempet jeg for i forrige valg, og jeg følte meg veldig alene, for det var ingen andre på rusfeltet som kjempet for behandlingsinstitusjoner. I stedet for så snudde de ryggen til det, og kjempet mot heroinutdeling. Og så en siste ting jeg har lyst til å ta opp. Og det er det at Arne Johansen sier, vi må ikke gi opp de som vil komme seg ut av rusen. Og det er en reell misforståelse at vi som ønsker en ny narkotikapolitikk,
Vi gir opp de med problemer. Det er akkurat som, det betyr at Actis har gitt opp alle med alkoholproblemene. Det er sant, men straff utelukker behandling. Det er det motsatte behandling. Behandling er inkludering og skaper verdighet og gode liv. Straff er å påføre pine og støte folk utenfor. Og vi vet at desto bedre folk har det, desto mindre rusrømse, desto bedre de har det, desto mer rusrømse. Det skaper store narkotikaproblemer og død. Da stemmer jeg for at... 2 minutter pause før vi begynner spørsmål på salen. Da er det blitt spurt om pause. Ja, jeg vet det.